Bruker du Mac Office 2011, skal vi nå gi deg 10 gode grunner til å oppgradere til Office 2016. Office 2016 en sårt etterlengtet oppdatering som byr på mange nye funksjoner. Har du et abonnement på Office 365 som inkluderer Office-pakken, får du også oppdateringen helt gratis. For Mac-brukere var OneNote mulig å laste ned som et separat program fra Office 365 eller App Store, men nå har det også blitt en del av Office 2016-pakken. I OneNote kan du opprette notatbøker, faner i hver notatbok og undersider til fanene. Du kan sammenligne dem med en ringperm med skilleark. Du kan legge inn tekst, bilder, PDF-filer, linker, gjøremålslister og mye annet. Office 2016 for Mac nå integrert med OneDrive, OneDrive for Business og SharePoint. Brukere med lite eller begrenset med lagringsplass kan nå lagre direkte til nettskyen. Har du et abonnement på Office 365, kan du også dra nytte av ubegrenset lagringsplass. Har du en Mac med Retina-skjerm, vil med Office 2016 se en klar forskjell på menyene i de ulike programmene. Office-programmene har blitt moderne og nå fullstendig optimalisert for Mac. Alle verktøybånd og oppgaveruter nå organisert på nesten samme måte på Mac som på PC. Noe som gjør hverdagen enklere for deg som jobber på begge plattformer. Fremviseren i PowerPoint har fått en kraftig oppgradering, og nå lik den vi finner i Windows. Her du full oversikt over presentasjonen din. På toppen viser en rød linje som visuelt gir deg inntrykk av hvor langt du har kommet i presentasjonen. Til høyre på skjermen ser du neste lysbilde og notater. Akkurat som i Windows-versjonen har nå programmen i Office 2016 for Mac en oversikt over de siste brukte dokumentene dine. Bruker du Office 365 og lagrer i OneDrive eller SharePoint, vil de siste brukte dokumentene følge brukeren din. Det praktisk om du benytter deg flere maskiner. Nye Outlook for Mac alene grunn nok til å oppdatere til Office 2016. Her får du bedre ytelse og pålitelighet pakket inn i samme flotte design som resten av programmene. Med nye Outlook for Mac får du blant annet bedre søk, synkronisering og navigering. Nå det endelig mulig å dele dokument rett fra programmet du jobber i. Jobber du på dokument som ligger på OneDrive eller SharePoint, kan du dele dokumenter slik at andre kan jobbe på samme dokument. Jobber du på et lokalt dokument, kan du sende det som vedlegg. Aldri før har det vært enklere å opprette nye stiler eller redigere stilen du allerede bruker i Word. Et lite klikk på knappen «Stilrute», og du har full kontroll på stilen i dokumentet ditt. Excel har ikke alltid vært med på leken når det kommer til utskrift til PDF fra Mac, men i Office 2016 ser det ut til at problemet er løst. Under printdialogboksen kan du klikke på PDF-knappen og skrive ut regnearket til en PDF-fil. Smartsøk i Word en funksjon som i mange tilfeller kan være nyttig når du jobber med dokumenter og ønsker mer informasjon om et emne. Merk ordet du ønsker å søke på, og klikk på smartsøk-ikonet, så har du på et blunk fått ny informasjon om temaet du søker på. Takk for at du så på ukens fredagstips. Håper du blir inspirert til å ta en nærmere titt på Office 2016 for Mac. Husk å følge oss på YouTube, og like oss på Facebook. Ønsker du å vite mer om Office 365, ta kontakt med oss på post@ags.no. Har du tips vi kan bruke, send til tips@ags.no. Og skulle du trenge litt support, send en e-post til support@ags.no.